Paddington er tilbake. I et helt nytt eventyr. Stopp, tyv! Kom igjen, bisken. Au. Denne julen... Det har skjedd mystiske ting over hele byen. ...vil det kreve en bjørn... Hvor tror du at du skal, din bjørn? ...for å fange en tyv. Vi blir rik igjen. Vi trenger en idiotsikker plan. Vær så god og sitt. Paddington 2. På kino 8. desember.